Rappduoen Carpe Diem ble startet for 17 år siden. I dag er de blant landets største artister. Det som skjer er jo at Megidi kom over en Finn-annonse, men det er ikke en bygge. Ta bort de lettveggene, så går vi jo gjennom rommet. Har du tenkt at man skal bruke alt det der? Må det. Det er jo den spenningen i å lage noe nytt. Det, da kiler det i magen. Da bygger vi opp ut her. Vegg. Er det en vegg her? Har du gjort det? Ja. Hva hadde du gjort hvis du hadde visst hvor lang tid det tok, og hvor mye penger du gjorde? Hallo. Jeg synes ikke at å lage en sånn her type show og bruke flere år på det, er kulere enn å lage låter. Det vi virkelig trenger er ny musikk. Det er jo ikke nye skiver vi slipper det. Hvis du bare har fått nye låter, så har du ikke fått nok for meg. Jeg er kanskje livredd for at Carpe skal bli sirkus, da. Det er ikke han. Han er bare... Hvis vi skal fylle det med Edsel, Sand og Egg og sånn, så er det jævlig... Det er mye. Alle mulige hudfarger. Hele veggen. Men mer farger på det. Det er mer og mer at jeg tenker at han faktisk er på jordet. Hvis hans naturlige instinkt er å starte negativ, så kan ikke jeg forholde meg til hans følelser. For det hadde vi ikke gjort noe. Men hva er det budsjettet han her da? På et eller annet tidspunkt så ble jo regningen så stor at huset begynner å koste ganske mye penger. Det er et kjempeproblem, og vi er konk i desember. Er det sånn nå, eller er det time to move on? Allah, Allah, yeah baba, masse leva liv, yeah baba, jeg vet at du tror, yeah baba, at jeg blir stor, yeah baba.